Rett og slett få lov å fortelle oss hvor hadde du reist hvis alt plutselig ble tilgjengelig igjen, og du fikk lov å reise på sikkert en velfortjent liten ferietur? Å nei, da hadde jeg reist og besøke anleggene våre. Det er liksom det første jeg tenker på da. I Brasil? Reiser til Brasil eller til Sunndal, eller for å se og høre og kjenne på den entusiasmen og... Altså, jeg sa en hvit strand og sol og varme, altså, så... Og jeg sa London, liksom. Det fordi at jeg liker London mest. Det var ordentlig nå, altså. Det veldig mye fine hvite strender i Brasil, altså man kan jo kombinere det. Fint det, jeg skal på jobbtur, og så tilfeldigvis helgen på en fin hvit strand i Brasil, det lov det. Jeg vil bare at du skal vite hvordan jeg har det. Det ikke noe enkel historie å stå frem og fortelle. Angst kroppen som sier fra om noe. Dette Hverdagssyken, podcasten hvor vi sammen med gjester, både eksperter og vanlige folk, tar for oss de tabubelagte temaene og mental helse i hverdagen. Velkommen. Velkommen tilbake til Hverdagssyken til alle dere som hører på, og velkommen for første gang til alle de flotte gjestene jeg har her i dag. Takk for Hyggelig å det. være her. Takk. Og før vi på en måte avslører, hvis vi skal kalle det hvem dere det tror jeg de har fått med seg allerede, sånn sett, de som hører på, for å være helt ærlig, så det jo sånn at det jo både kvinnedagen i dag, og vår 100. episode, så det var litt som man tenker enten fryktelig godt planlagt, eller så det veldig tilfeldig, så det nok den siste, men da det jo ekstra hyggelig å ha kvinner som folk ser opp til. Det var litt fokuset på denne episoden, så den jo da kanskje ikke en helt sånn vanlig episode for oss, hvor vi graver oss ned i psyken og disse tingene, men i dag tenkte vi at vi heller skulle få lov å ta en liten reise gjennom Norge de siste 40 årene omtrent, og da faktisk få oppleve det gjennom livet til 3 rollemodeller for veldig mange kvinner der ute. Og ikke minst så har det jo seg sånn at både politikken, finansverden og ikke minst tungindustrien har nok kanskje vært kjent også i Norge for å ha vært ganske sånn tungt i form av gråhåra, hvithåra, dresskledde menn. Men her sitter jeg jo da med lederne for alle de sektorene i Norge, og helt takket naturlig så jo det alle sammen kvinner. Dere nok vant til at dere blir introdusert, og at noen andre bestemmer hva som viktig for dere, om hvem dere Så i dag skal dere få lov å gjøre det motsatte. Skal dere selv få lov å introdusere dere hvordan dere ønsker å presentere dere selv. Så, hvem nå du? Jeg Erna Solberg. Jeg statsminister og leder i Høyre, og har jo vært politiker nesten hele mitt voksne liv, så jeg vel kanskje en av de mest gjennomintervjuete, så jeg vet ikke hvor mye nytt som dukker opp i dag, altså. Ja, jeg Hilde Merete Aasheim. Jeg industrileder, har jobbet i industrien i mer enn 35 år, og i dag jeg konsernsjef i Norsk Hydro. Og finans. Og jeg Kjerstin Bråten, jeg konsernsjef i DNB. Min første jobb hadde jeg hos Hilde i Hydro. Vokste opp på Lillestrøm, og veien har blitt litt til mens jeg har gått fremover. Tenkte ikke på bank da jeg var liten, men det det blitt utrolig spennende. Ja, og vi kan jo rett og slett begynne med deg. Hvem var du som barn og som ungdom, og hva slags type drømmer hadde du da, når man var på barnerommet og ungdomsrommet hjemme i Lillestrøm? Jeg nevnte det jo kort, jeg vokste opp på Lillestrøm i en familie som drev egen virksomhet, og jeg har jo tenkt over det i etterkant, jeg tenkte ikke så mye på det da, men da ble det til at veldig mye dreide seg om det. Dette var en familiebedrift med klesforretninger, begge foreldrene mine jobbet der, det var det som var samtaleevne rundt middagsbordet. Det var liksom den der daglige verdiskapningen, omsetningen, ting som skjedde. Så jeg fikk jo veldig tidlig interesse for det, og fikk lov til å prøve meg da. Så jeg husker at jeg begynte å prise varer på bakrommet da jeg var 11 år gammel, og fikk betalt 5 kroner i timen. Så det var litt min tilværelse da, å gå på skolen, trivdes i lokalmiljøet, har blitt mer opptatt av vakker natur og omgivelser i etterkant, tenkte ikke så mye over at jeg vokste opp på et sted hvor det ikke var det store, men hadde det veldig trygt og godt i den tilværelsen. Hva slags drøm var det du hadde da? Skulle du ta over familiebedriften, eller hva var det du ville som ungdom?
Nei, jeg var nok litt mer sånn luftig i de rasjonelle øyeblikkene, så var det nok det jeg tenkte på, men hvis jeg går enda tidligere tilbake, så var det litt mer på teater eller skuespiller eller litt fluffy ting, men jeg tenkte ikke så mye på det faktisk. Altså, jeg trivdes og hadde det bra, og var opptatt av å ha det morsomt og søke spennende utfordringer. Erna, hvem var du i Bergensområdet som barn og ungdom? Ja, det er jo litt, altså jeg var en veldig aktivt barn, altså jeg drev med veldig mye fritidsaktiviteter, og altså som person så var jeg vel, jeg var litt, jeg hadde mange venner, men jeg var litt seriøs og litt sånn, og så drev jeg både med spilte musikkorps, jeg var speider, og jeg har jo vært gjennom alle Odde-kursene, en runde med gitar, 2 år med piano og alt sånt, så jeg hadde liksom noe aktivitet hele tiden, litt sånn hyper, ikke fordi jeg var hyper som person, men litt sånn fylte tiden med lyst til å lære veldig mye. Og så tenkte jeg at det jeg har gjort lengst, altså det var jo å spille i skolemusikkorps og være speider, og jeg fikk jo litt av de naturopplevelsene da. Så jeg får si at jeg var ferdig med telt etter speider. Jeg trenger ikke ligge i telt på fjellet. Min mann er jo fortsatt litt speider da, men det er ikke... Så ble jo jeg også veldig tidlig, altså sånn i 16-årsalderen, og politisk aktiv i Unge Høyre, og hadde i og for seg vært samfunnsbevisst hele tiden. Det er litt av det å være speider, at en ting er naturopplevelser, en annen ting er at det er jo en del av den samfunnsbevisstheten som du også læres opp til i speideren, og så var jeg vel... Altså jeg var i et trygt og fint og godt miljø i og for seg, stabile omgivelser og sånt, men jeg hadde ikke foreldre som jobbet i privat sektor og sånt. Jeg hadde jo min mor som jobbet som kontordame for, eller hva heter det nå, fullmektig, eller konsulent på psykisk helsetjeneste for studenter. Så jeg lærte tidlig mye om psykisk helse, og en far som var trafikksjef i Bergens Sporvei, så vi har hørt mye om biler, buss, kollektiv og psykisk helse i mitt barndomshjem, men jeg var nok over gjennomsnittet interessert i verden, samfunnsutviklingen, opptatt av det, opptatt av historie, opptatt av verden rundt. Husker du den første tingen som du engasjerte deg litt i, som du fortsatt husker? Altså jeg engasjerte meg jo ganske mye i spørsmål knyttet til skolepolitikk tidlig. Altså min skole hadde 125-årsjubileum og var jo rivningsklar, for å si det sånn. Den hadde jo, deler i skolen hadde jo stått i så lenge også, så det var ikke, så det var litt sånn skolebygg og annet, men jeg tror jeg engasjerte meg litt også for engasjementet sin del, altså at det var gøy å prøve seg på, sant, å skrive leserinnlegg og gjøre, og der snakker jeg om barneskole altså, sånn at det er litt forlengelsen av 25 kroner for å skrive om min hund. Det måtte tjene penger på min hund. Vi hadde jo da 4 hunder på et tidspunkt, så jeg kunne skrive mange min hund. Altså, innlegg. Men da fikk du 25 kroner for sånn ukeblad for å få på trykt inn. Så litt sånn utprøvende på den typen ting. Hva var det du drømte om den gangen? Altså, bortsett fra altså, som den obligatoriske drømmen, jeg pleier å si at det er jo ingen som ikke har drømt om å ikke være popstjerne en gang i sitt liv. Så tenkte jeg vel egentlig på at jeg kom til å skulle bli lærer eller lektor, altså jeg var glad i samfunnsfag og historie og tenkte liksom, det er litt sånn fantasiløst, det blir jo ofte en refleks av hva ser du rundt deg, hva slags jobber har folk, og klart at jeg synes jo det å stå og snakke for folk, og det gjør jo lærere i klasserommet hver dag, så nå har jeg funnet en annen arena for det da. Det er det samme genet som når du er politiker. Ja. Hilde, hvem var du som barn? Ja, jeg vokste opp i et trygt og godt hjem i Larvik. Far og mor og 3 andre søsken. Naturlig arbeidsdeling hjemme. Far var overlærer og mor var hjemme. Men far var veldig opptatt av å hele tiden snakke om at det arbeidet mor gjorde var like viktig som hans. Og jeg skulle bli lærer. Eldstesøstera mi, som er 14 år eldre enn meg, var lærer. Far var overlærer. Far var så overlærer at han var litt lærer hjemme også, og når vi var på Tyttebærtur, så hadde han Terrelenbukse og skjorte og slips. Han var liksom den typen. Han var motstandsmann under krigen, og var veldig opptatt av rett og hva som var rett og galt, og vi snakker mye om dette å leve i et fritt land og
demokrati og sånn hjemme. Men jeg skulle da også bli lærer, og vi hadde en lekestue i hagen, og der hadde jeg skole for ungene i gata, hvor jeg fikk gamle bøker av far, da, og så hadde jeg regning og lesing og rettet oppgaver, og så det var liksom min... Hadde du røpen? Ja, det hadde jeg også sånne ærer, ikke sant? Men så, da jeg gikk på gymnaset, så fikk jeg en sommerjobb i et bakeri, et stort bakeri i Larvik, som leverer mye varer, spesielt på sommeren, hvor antall beboere i Larvik øker jo veldig med campingplassene. Og da begynte jeg på gulvet da, og var i bakeri klokka 6 om morgenen, og gjorde klar skolebrød og alt det som skulle ut. Og så han, bakeren selv, da, han som eide bakeriet, at jeg hadde evner til å få ting unna, så jeg steg litt i gradene da, etter hvert, gjennom gymnaset. Også når jeg gikk på Handelshøyskolen, så hadde jeg sommerjobb i bakeriet, og gikk fra gulvet til ordrekontoret, til å fakturere og til lønning, og fikk etter hvert interesse for forretning da. Ja, vi skal snakke litt mer om studiet og hvordan dere kom dit dere var nå. Så det var liksom spilte jeg håndball, og jeg likte veldig godt å gå på skolen, og jeg traff mannen min på gymnaset, og han forteller at jeg likte så godt å gå på skolen at da vi gikk i 2. klasse på gymnaset, så var det avstemming om vi skulle gå på skolen 6 dager i uka eller 5 dager i uka. Og jeg var den som da sto i gymsalen og argumenterte for at nei, vi måtte ha 6 dager for å komme gjennom hele pensum. Det var populært, tenker jeg. Det var vel ikke akkurat noe sjekketriks, for å si det sånn, men det gikk bra lell. Men hvordan, hvis vi begynner med dere som har vært her lengst, hvis vi skal si det sånn, hvordan så verden ut når dere var tenåringer for kvinner? Hvordan følte dere at verden så ut gjennom deres øyne? Og den er jo selvfølgelig forskjellig i Larvik og Bergen, regner jeg med, så hvordan følte dere på det? Altså, jeg følte jo at jeg vokste opp i og for seg i en ganske likestilt familie, selv om min mor selvfølgelig dro mer av lasset hjemme, og min bestemor bodde i huset. Vi var jo veldig mye damer i det huset da. Jeg tror vi 3 søstre, så min far tror jeg følte seg litt sånn i hjørnet av og til. Men så tror jeg så det oppvokst med denne rettferdigheten, så var jo noen urettferdigheter. Jeg husker jeg var veldig opptatt av at jenter ikke kunne få lov å gå opp inn i forsvaret. Det var en veldig sånn jeg husker vi hadde orientering på skolen når jeg gikk på gymnaset, så kom de, og jeg kjente jo en av de som kom da, for hun var med i Unge Høyre, og da snakket de om hva du kunne gjøre, sant? Da kunne du liksom være litt i sanitet når du kunne bli lotte og sånn, sant? Så da var det veldig viktig liksom sånn, altså det var noen sånne barrierer. Så var jo selvbestemt abort en veldig viktig diskusjon på det tidspunktet, og så var det jo, selv når jeg begynte på universitetet, så var det jo slående, altså det var jo bare 5 kvinnelige professorer på universitetet i Bergen jeg studerte, og jeg begynte å studere sosiologi, og da var jeg ble litt mer opptatt av den typen spørsmål, også sånn faglig sett, og da var det jo sånn at alle de 5 kvinnelige professorene på en eller annen måte hadde en link til utlandet, enten var de utenlandske statsborgere som hadde giftet seg til Norge, eller de hadde tatt studiene sine i utlandet. Det var altså ikke en eneste professor som hadde kommet igjennom, altså en kvinne som hadde kommet igjennom det norske utdanningssystemet på Universitetet i Bergen, og fått en professorstilling på det tidspunktet, som var norsk da, sånn. Og det synes jeg var ganske fascinerende sånn betraktning. Jeg var jo da veldig opptatt av likestilling, jeg har vært med i jentegrupper på gymnaset, og sånn liksom, om det var barrierer, og det var det jo. Det var barrierer vi så jo det, hvem som ble vitenskapelige assistenter, var stort sett gutter, det som startjobben. Og så etter hvert universitetene og høyskolesystemene strukturerte seg annerledes med sånne programmer for det å ta doktorgrad, sant? Så ble det jo også mer kvalifikasjonene som gjorde, så var det jo fått i karakterer ikke at du kjente professoren, og ikke at professoren, altså var mer av dette subjektive forsvant ut, og da kom det jo flere kvinner, plutselig det kom jo mange flere jenter på. Men det var jo, når jeg begynte å studere, så var det jo mye færre jenter enn det var mens gutter som studerte, nå er det jo helt motsatt. Så det var noen sånne barrierer, samtidig så opplevde vi jo at vi kom ganske langt, men det var jo en opphetet likestillingsdebatt på veldig mange temaer, hvor kanskje abortsaken var et sånt kjernepunkt. Og jeg var jo sånn likestillingsaktivist og feminist i Høyre. Det var ikke helt
det var ikke alle som syntes det var, så jeg ledet en kvinnegruppe først, og så var det noen i sentralstyret her, unge Høyre som fant ut at vi måtte ha et likestillingsutvalg, det måtte være gutter med i dette også, og jeg forsøkte å fortelle dem at det var liksom ikke poenget var jo at du skulle sørge for å få flere jenter til å være med, men jeg ble en leder av et sånt likestillingsutvalg i stedet for, og det ble noen veldig bra gutter ut av det da, for å si det sånn, men det var jo, du kunne se sånne åpenbare barrierer, kanskje det aller største var at Norge hadde Europas mest kjønnsdelte arbeidsmarked på den tiden. Kvinner hadde mye færre områder de gikk inn i. Og faktisk, det var en stor offentlig utredning på slutten av 70-tallet om dette, som viste det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Og det fortsatt en av de tingene vi snakker for lite om, for det fortsatt kjønnsdelt i Norge. Det færre kvinner som velger utradisjonelle veier, om det yrkesfag, eller om det innenfor industri og teknikk, og selv om det heldigvis de siste 15-20 årene blitt mange flere jenter som tar realfag på videregående og går ned i dypdykket som kvalifiserer for det, så var det den gangen veldig lite. Det var sånn, jeg husker jeg gikk på engelsklinje med utvidet fransk, veldig dumt for en dyslektiker, så jeg visste jo ikke helt at jeg hadde dysleksi før jeg begynte der da, men vi hadde jo da gymmen, altså vi var 6 gutter og 22 jenter, og så hadde vi gymmen realfagsklasse, og der var de 5 jenter og 22 gutter, sant? Det var helt sånn systematisk fordelt. Husker du hvordan det fikk deg til å føle den gangen? Liksom ble det litt sånn kampånd? Ble du motivert? Ja, det ble det jo. Altså, jeg var jo opptatt av dette. Altså, jeg var som sagt med i en likestillingsgruppe som egentlig bestod av folk på ganske langt ut, altså litt langt ute på venstresiden, sånn de andre. Nå snakker vi om 15-16-åringer også, så da blir jo alt svart-hvitt. Så husker vi hadde studiegruppe, og det var noe som Sosialistisk Ungdom hadde laget, eller Rød Ungdom, og det var sånn, da var det liksom all kvinnekamp i klassekamp, og det var da jeg egentlig ble medlem av Unge Høyre, for det var i kontrasten til det hvor jeg for måte tenkte at nei, altså likestilling dreier seg også om enkeltpersoner, enkeltmennesker, dreier seg om at folk skal få bruke kvalifikasjonene sine, og at det liksom å definere alt dette inn i et sånt klassekampperspektiv. Jeg bare sier 70-tallet, alle snakker om 60-tallet, men 70-tallet var fortsatt i hvert fall i ungdomspolitikken litt mer sånn svart-hvitt, langt ute, sant? Du hadde Unge Høyre, og så hadde du SU og RU og AUF, og eksisterte omtrent ikke. Og hvordan var det i Larvik? Hvordan du som hadde en far som løftet opp viktigheten av å være hjemme og... Ja, han satte likestilling på dagsordenen på den måten at han var opptatt av at vi som jenter skulle, av søstrene mine også, da skulle ha samme muligheter, og han var jo så spesiell at han satte mor i telefonkatalogen, for normalt så var det bare mannen som hadde navnet i telefonkatalogen, men nei, han ville at mor skulle ha navnet, for hun var likestilt med han. Ellers så var det jo sånn som Erna sier at på gymnasiet jeg gikk på engelsklinja, og der var det jo nesten bare jenter, og på reallinja var det jo nesten bare gutter. Men jeg var nok ikke noe sånn veldig aktiv i likestillingskamp, men jeg var jo inspirert for eksempel av Gro Harlem Brundtland for eksempel, den gangen, som sto i dilemmaer selv med små barn og var frontfigur, og også la til rette for dette med barneavdekning, dette med at en større andel av den aktive arbeidsstokken kunne arbeide da. Men jeg opplevde liksom aldri at jeg liksom ikke, at jeg ble møtt med motstand da, på det jeg hadde lyst til å gjøre, og de rundt meg, de støttet opp, så det har jo vært en kjempeutgangspunkt for meg, at jeg liksom ikke har hatt den frykten for at jeg ikke kunne gjøre det. Sånn sett var det bra i Larvik. Kjerstin, du kom jo 10 år pluss etter, så hvordan var det for deg når du var mellom 15 og 20? Ja, 15 og 20 og litt før det, altså min historie og opplevelse av det er litt annerledes. Og så når jeg tenker tilbake på det, så har nok mine foreldre hadde en veldig sånn tradisjonell arbeidsdeling hjemme, det skal sies. Men begge to jobbet i virksomheten, og jeg er jo egentlig vokst opp inn i en verden hvor kvinnene sto i sentrum, for det denne familievirksomheten handlet om var jo å selge kvinneklær. Og det var kvinner som jobbet i denne virksomheten, og jeg har en far som har stått og sortert undertøy, og driver med innkjøp av kvinneundertøy, så det er klart at kvinne var et vesentlig element. I tillegg så har jeg en søster, så det var jo et kvinnedominert hjem. Vi var 3... Får jeg spørre, er det du også bare søstre? Nei, jeg har en bror. Du har en bror, ja. Ellers hadde det.
Så jeg husker jo at og tema likestilling sto ikke på agendaen hjemme hos oss, men min første rollemodell og min sterkeste rollemodell jo mamma. Fordi til tross for den tradisjonelle arbeidsdelingen dem imellom, hun en utrolig sterk dame, og hun var også sjef på jobb. Så det var nok liksom medvirkende til at jeg stilte ikke spørsmålet. Det kom ikke på agendaen hos meg som en begrensning. Og jeg ble mye senere oppmerksom på de samfunnsrelaterte problemstillingene som jeg har blitt veldig opptatt av, og ser uttappet potensialet, ser viktigheten av å jobbe med det, men opplever nok at jeg har hatt en veldig fordel av å ikke engang stille spørsmålet. Det fantes ikke en tanke hos meg at det skulle være en begrensning. Jeg spurte om det om du hadde prosa. Det fordi min storsøster da, som jo har jobbet i næringslivet, hun har jo den teorien om at vi egentlig ikke opplevde å bli urettferdig behandlet hjemme fordi vi ikke var noen gutter. Altså at det var rett og slett litt sånn at du får en annen styrke. Altså du tenker ikke så mye over det på den privatbasisen da. Og hvis vi da skal sende når var det dere følte at når møtte dere denne barrieren sånn ordentlig for dere da? For det virkes jo som i starten så var det egentlig ingen av dere som lot dere stoppe i noe grad, selv om det syns og kvinnekampen var der og var tydelig, så virket det jo som det virkelig egentlig gjorde dere mer motivert og engasjert, spesielt i starten. Når var første gang dere kjente på at det faktisk var en barriere der, så man må kanskje strategisk gjøre noe eller jobbe ekstra hardt for å komme forbi da? Altså, jeg vet jo ikke egentlig om jeg vil si at jeg har opplevd at det har vært en reell barriere. Det tror jeg opplever at vi nok har tenkt at det en barriere, og så tror jeg at det har litt å gjøre med at du gjør noen sånne ubevisste strategier. Altså jeg var ung, jeg var yngst i Høyres gruppe når jeg kom inn på Stortinget for veldig mange år siden, alt for mange år siden, vil noen si. Og så blir du veldig seriøs. Altså du skal jeg tok alle de mest nerdete, seriøse tingene, sant? Litt motsatt av hvordan du egentlig i dagen, det var en litt annen politisk virkelighet den gangen også, altså det var ikke så mye sosiale medier og så mye tabloide oppslag og sånn, men du valgte liksom å skulle gå for ekstremt seriøs varianten for å kompensere både for, tror jeg, kjønn og alder. Internt be om respekt for liksom fagligheten, og det tror jeg kanskje litt av det som blir en sånn strategi, at du nok opplever at, altså jeg har nok opplevd i mitt liv at mange av disse her, altså særlig kanskje i sånn på 80-tallet, sånn begynnelsen av mitt politiske liv, at menn blir tillagt egenskaper de ikke har, som positive, og at jenter og damer blir tillagt egenskaper de ikke har, som litt mer negative i en sånn styrings- og politikerkontekst, at du hører baksnakking som litt sånn at sant, og at hører du damer som baksnakker andre damer, liksom sånn, sant, og litt den typen ting som på det irrelevante, og det kanskje det området jeg merket det mest på, dette at kvinner vurderes etter noen i offentligheten, etter noen andre parametre som kommer i tillegg til det du gjør politisk, og det du gjør liksom jobbmessig, det jo alle disse utseendeparametrene som dukker opp, og hvordan du går kledd og viser. Det jo veldig mye mindre av det nå, men altså det var masse sånn, det var en periode for 20-25 år siden hvor liksom stortingsrepresentanter ble, når du skulle på middag på Slottet eller et eller annet sted, sånn kjole, terningkast og hår og masse sånn, det var liksom fritt frem, og klart det oppleves jo som å bli vurdert etter andre parametre. Det kanskje det området, men jeg har jo opplevd det, jeg tror politikken kan være tøff, og det albuer, samtidig så ble det en politisk forståelse for at behovet for å ta vare på flinke kvinner, altså partiene jo opptatt av talent, og opptatt av å kunne vise frem, så jeg opplevde jo også at jeg fikk kanskje en fordel fordi jeg var jente i noen sammenhenger, rett og slett fordi at det var få unge jenter som ble liksom tatt litt bedre vare på og fikk noen sjanser som kanskje en middelaldrende, altså ung jente fikk litt mer sjanser, det gjør de fortsatt tror jeg i politikken, enn middelaldrende mann som har vært ordfører, når de for eksempel kommer på Stortinget. De går det nemlig litt flere av. Ja. Så var det vel litt at det var jo, altså den gangen så var det jo stemmerett i Norge for, altså, siden begynnelsen av 1900-tallet, så det var jo også antagelig viktig
for å få kvinner til å stemme for å vinne ved Ja, og valg. det ble viktigere etter 70-tallet, tror jeg. Altså, det er en morsom historie på dette at liksom alle de første kvinnelige stortingsrepresentantene, med unntak av Anna Rogstad, som jo var på Kristin Venstre, alle de første var jo fra Høyre. Det har jo litt å gjøre med at man kanskje representerte utdannede høytlønns, altså familier og litt annet hadde. Og så når du kommer, men når du kommer på 70-tallet, så ble det en venstrevridning, og det kom flere kvinner inn fra den siden i politikken. Og da ble det også viktigere å appellere, tror jeg, til kvinner, være representativ på en annen måte. Men så pleier jeg å si, for det er mange som sier, jeg vil ikke bli kvotert og sånn i politikken, og jeg skal ikke bli valgt fordi jeg er kvinne, og så at det er ingen stortingsrepresentanter som ikke blir valgt av sidehensyn, når de først kommer inn på en liste. Det er sånn at det er geografi, det er yrkesbakgrunn, ja, det er selvfølgelig talentet ditt, men det er masse andre ting som vurderes i den sammenhengen. Enhver som har vært gjennom en nominasjonsprosess i et parti vet at Nordfylket skal sitt, Sørfylket skal sitt, byen skal sitt, altså sånn, og ja, det er ikke bare kjønn som er kvoteringskriterier i så fall. Altså det er representativitet, og det tror jeg er viktig. Ja, hvordan var det for deg? Hva var den første gangen du kjente at industrien kanskje ikke Jeg er enig med Gjerne at jeg har samme opplevelse at jeg opplever ikke disse store barrierene. I hvert fall ikke sånn at jeg liksom var at jeg var preget av det, men jeg tror at ubevisst, og industrien har jo en lav kvinneandel, og jeg i min tidlige yrkeskarriere reiste jo mye rundt på disse anleggene hvor det var karene satt og skula på deg når du kom, og du kunne, men jeg tror jeg kompenserte med å på en måte, for er du interessert, og er du mer opptatt av å vise andre hvordan du liksom connecter med folk da, og jeg tror jeg liksom min ubevissthet var liksom at hvis jeg gjør en god jobb, så blir jeg sett, ikke fordi jeg er kvinne, men fordi jeg bidrar i et fellesskap. Og ikke det at den skal på en måte ikke være bevisst hvis den blir på å si nedprioritert eller diskriminert, men jeg har egentlig aldri opplevd det sånn på kroppen, men samtidig så er jeg opptatt av det som leder av Norsk Hydro, at vi er mye flinkere til å både fremme mangfoldet, men også dette med inkludering, og at vi er flinkere til å akseptere forskjellige syn og forskjellige perspektiver, og da kommer jo kvinner inn, og da kommer yngre og eldre og alle fasettene av et mangfold. Og selvfølgelig også det at kritisk masse, altså har du flere jenter på et skift eller i en avdeling, så blir det lettere også å være og jeg har vel mer liksom ikke ledd det bort, men liksom, jeg var her forleden, så var jeg på en stor internasjonal forening, og jeg var ny som konsernsjef, og de skulle ta et bilde, og fotografen stod og stilte inn dette bildet da, og så plutselig så pekte han på meg, og så sa han, "It's only the CEOs", sa han. Så han trodde at jeg var en assistent da, som hadde rotet meg inn i den forsamlingen som hadde stilt seg opp i trappa. Og da, for meg, jeg ler det egentlig litt bort, for det er jo vedkommende som egentlig skulle rødme, og ikke meg. Så det er noe med liksom hvordan du tar det også, tror jeg, i forhold til å se barrierene. Det har i hvert fall vært min vei. Kjerstin, du fortalte jo litt at du følte kanskje ikke du møtte på det før det ble tydelig for deg i liksom litt sånn toppledersammenheng, hvor du så hvor skjevt litt Jeg så problemstillingen første gang vi hadde dette på agendaen etter at jeg kom inn i konsernledelsen i DNB, så det er jo skremmende kort tid siden, vil jeg nesten si, og jeg startet jo min karriere i en veldig mannsdominert del av industrien, egentlig. Jeg startet innenfor shipping og offshore, og jobbet innenfor finans og deler av finans som var ganske mannsdominert. Men har ikke opplevd begrensningene knyttet til det, og jeg husker at jeg tenkte første gang vi skulle diskutere dette i konsernledelsen i DNB, at slapp av, dette kommer, her er det bare å ta tiden til hjelp. Og så fikk jeg til min forskrekkelse se at vi faktisk var på vei i feil retning.
Og det til tross for at jeg opplevde at vi hadde en styreleder som over år hadde løftet dette på agendaen. Vi hadde da en konsernsjef som hadde løftet dette på agendaen, og det var uttalt i veldig stor grad, ikke bare viktigheten av å akseptere mangfoldet, men den verdien som ligger i mangfoldet. Og jeg har jo alltid hatt en veldig sånn forretningsmessig tilnærming til dette, at man gjør det som er nødvendig for å lykkes, og det er jo et utappet potensiale. Men jeg liker så godt det både Erna og Hilde løfter frem knyttet til det å faktisk se fordelene også, fordi der hvor det ligger utfordringer som jeg ikke opplever å møte på, og så tror jeg veldig mange har det er viktig at vi anerkjenner det også, men jeg har faktisk også opplevd fordeler, fordi eksempelvis da jeg jobbet innenfor shipping, så var det noen ting jeg ikke kunne gjøre. Vi jobbet i en næring hvor Norge var verdensledende, jeg jobbet veldig globalt, men for meg å knytte relasjoner til kunder med å invitere da en mannlig sjef eller finansdirektør på puben og ta en øl og se på fotballkamp, det kjente jeg at det var ikke naturlig. Men det jeg også kjente var at når det var middager, store anledninger og møter, så fikk jeg jo gjerne sitte på hovedbordet, fordi det var jo ingen andre damer der, og det var jo da å utnytte den muligheten. Og så har jeg sittet og hospitert på et meglerkontor med en rekke skipsmeglere i New York, og opplevd det samme som Hilde beskriver, at hvis du er interessert i det de holder på med, altså hvis man er interessert i å lære og bidra, så blir det andre som ligger rundt veldig fort borte. Så da husker jeg jo en satt i telefonen en gang og bannet og svertet og sa kvinnfolk har ikke noe i denne bransjen å gjøre. Men jeg følte ikke han snakket om meg. Sånn at jeg tror det er noe som ligger rundt alle mennesker, at vi blir farget av tradisjoner, kulturer, men det er ikke alltid det er så vanskelig å bryte gjennom heller. Husker du hva du følte første gangen du skjønte at det var skjevfordelt, når du ikke trodde det var det, når det kom kanskje som en liten overraskelse? Hva kjente du på selv da? Nei, da ble jeg faktisk litt skuffet på vegne av oss kvinner. Og tenkte at nå må vi virkelig brette opp ermene og ta ytterligere grep. Og for meg så var det en oppvåkning om ikke bare viktigheten, men kanskje faktisk hvor viktig det er å stå i denne type utviklinger da. Både knyttet til kvinner, hvor vi har kommet et stykke på vei, og jeg mener vi har sett i politikken for inspirasjon, og det er jo flaut for næringslivet, vil jeg si, hvor trege vi har vært opp mot det politiske. Og jeg har vært så opptatt av å få has på denne måten å se ting på, altså at vi tillegger kvinner andre egenskaper enn de har, det gjør vi nok med menn også, så treffer det kanskje litt ulikt, men la oss dreie det inn til, altså hvis man er opptatt av å gå inn i et marked for å lykkes forretningsmessig, så sier du ikke, nei, vi skal gjøre det akkurat sånn som vi har gjort i Norge når vi går inn i Brasil, fordi at det virker. Og jeg mener vi må tenke på dette på samme måten. Du må nok kanskje bruke andre virkemidler, tenke annerledes fordi du jakter på den kompetansen, men det er ikke noe nederlag. Altså det er jo tvert imot en strategi. Jeg tror at noe av det som skjer ofte er jo at man sier det er ikke nok som kvinner som vil eller søker, og det er nok riktig at det ikke er nok som søker, for det jeg tror kvinner ofte må spørres om. De må fortelles altså at de er kvalifisert nok, at de er gode nok, at vi trenger jeg tror vi skal være ærlige om at veldig mange kvinner er litt mer trygghetssøkende. Det vet vi jo, altså for sånn psykologisk testing og sånn, litt mer trygghetssøkende enn mennene, kanskje da ikke løper mest for å skifte jobb, tør kanskje ikke ta så mange sjanser med å si at med å stikke seg langt frem, og det betyr at ledere i store selskaper i næringslivet er nødt til å ha en bevisst rekrutteringsstrategi, en bevisst måte å dyrke talenter på, en bevisst måte å tenke, og det altså politikken har det kanskje ikke like bevisst, men man har det, for vi ser jo markedet, altså jeg tror det er litt sånn markedsstyrt. Noen partier har kvotering, mitt parti har ikke kvotering, men vi har nesten like mange kvinner likevel, og vi har for eksempel 3 kvinner på topp og i Sør-Trøndelag. Hvis det hadde vært 3 menn på topp, så hadde det vært en diskusjon. Det er ikke en diskusjon i Sør-Trøndelag, men de er faktisk de mest kvalifiserte, og da er det dyktige damer. Og så vi tenker liksom at vi trenger ikke kvotering, men klart vi alle tenker at en liste kan ikke se ut som den gjorde på 70-tallet med bare menn, eller tenker at vi må ha personer som reflekterer
Og så jobber man og leter man ofte etter talent, spør, sant? Fordi at du må kanskje dyrke frem noen, og gi folk lysten på, tanken på, ambisjonen om at du for eksempel kan bli politiker, at du kan satse på det. Det jo et midlertidig yrke da, og en risiko knyttet til det, vet du, med 4 års bolker og stå til valg og stort mediepress, men det nok noe av det som næringslivet også trenger bevisste strategier, og spørre kanskje både 2 og 3 og 4 ganger folk om de vil søke, vil gå videre. For jeg tror egentlig at det og så det viktig å fortelle jenter at når toget der, så gjelder det å hoppe på, og så det heller bedre å gå av hvis det ikke passet akkurat da. Det bedre å forsøke seg. Det verste som kan skje at du feiler, og det ikke en grunn for det. Og det akkurat det jeg tror er veldig viktig, og det har vært med min utvikling, at det å tørre å ta den jobben, og så ser du at du bredder erfaringen din, du får nye perspektiver, som igjen liksom gjør at du kommer videre, du blir ikke stående fast, så det å tørre å ta det spranget. Ellers er jeg helt enig, og det noe jeg jobber med nå også i Hydro, det for det første sette en veldig tydelig målsetting. Vi har alt for dårlig kvinneandel tvers igjennom selskapet, og jobber mye mer systematisk med det, men også å vise hvor spennende industri For vi sliter fortsatt med det, at du sa tungindustri, og jeg ikke så veldig glad i det ordet, for det ikke rå muskelkraft som gjelder lenger. Det høyteknologi på veldig mange områder, og som skulle ligge så til rette når du ser den kvinneandelen som på universiteter og høyskoler og i dag. Og det å komme inn i et sånt stort system som vårt, du har jo en livslang læringsmulighet på ulike områder, så her må vi gjøre en mye bedre jobb. Det tyngre fysisk arbeid i eldreomsorgen enn det i industrien. Ja. Det det. Ja. Men det en av mine hjertebarn du peker på, det å snakke mer om hvor spennende det Ja. For jeg synes jo ofte, hvis jeg skal peke på en ting, som at jeg ofte blir spurt som kvinne, som kvinnelig leder, så blir jeg ofte spurt om hvor tungt det har vært, og hvor utfordrende det har vært, og så har jeg mye mer lyst til å snakke om hvor givende jeg synes det har vært da. Men det å anerkjenne at vi har rekrutteringsstrukturer, former, vaner som har vært bygget opp i et samfunn hvor det primært har vært menn som jobber, som også Erna inne på, det veldig viktig. Og vi har gjort konkrete tiltak på dette, både å si at vi må ha den beste mannlige og den beste kvinnelige kandidaten når du skal fylle en stilling. Vi har jo etter mange års arbeid, nå vi tett opp under 40% kvinnelige ledere, men vi har også gjort dette nå, jobber mer systematisk inn i nisjer, forvaltermiljøet blant annet, det jo fortsatt et mannsdominert miljø. Og der gikk de rett og slett inn og plukket ned systematisk, altså det jo noe med du nevnte at kvinner kanskje litt mer trygghetssøkende, litt mer opptatt av at de skal fylle kriteriene i en stillingsannonse, mens menn kanskje tror de litt bedre enn de kanskje hvis vi skal stereotypisere. Så gikk vi inn i annonseteksten, og så plukket de ut disse tingene som man strengt tatt ikke trenger, og økte jo andelen kvinnelige søkere med over 50%. De skulle ha 3 graduates da, som skulle bygges opp til å bli porteføljeforvaltere, endte opp med 2 kvinner og 1 mann. Så det å kombinere en retning og en ambisjon med den type konkrete tiltak jo noe vi tror veldig viktig da. Og her tror jeg også at ledere veldig viktig, altså det å ha en god sjef da, som nettopp promoterer og sier klart du bør tørre å ta den jobben. Altså det min erfaring også opp igjennom, at jeg har hatt gode sjefer som på en måte har trodd på meg da. Og i vårt kvinnearbeid så tror jeg vi også mye jobber med at det en viktig ledergjerning, det å fremme kvinner, ha kvinner i sin egen organisasjon, og fremme kvinner videre. For da får man en ekstra puffen når andre sier at du kan, så tør du mer enn det du tenker på selv. Hva har vært den tøffeste muligheten? Dere snakket om å ta mulighetene sine. Hva den tøffeste muligheten dere husket dere tok, hvor dere var litt sånn stresset? Nå kanskje jeg hoppet litt høyt, og hvordan klarte dere å på en måte prestere godt nok til å ta den muligheten, da, og bruke den godt?
Altså, jeg sa jo ja til å stille på stortingslisten til Høyre på et tidspunkt hvor jeg egentlig ikke hadde planer om å være politiker i det hele tatt, men jeg var jo veldig politisk engasjert og var aktiv, men jeg var i sluttfasen av studiene mine, hadde jo tenkt å bli ferdig sosialøkonom og liksom komme meg inn i en eller annen form for jobb med det. Jeg hadde en liten sånn stipend på universitetet hvor jeg hjalp til med sånn hjelpeundervisning på lavere nivå, og tenkte kanskje at jeg skulle bli værende der. Og da sa jeg ja. Egentlig var det litt sånn, jeg trodde ikke at jeg skulle bli nominert, men det gikk en liten sånn Unge Høyre kom og spurte om jeg kunne stille opp fordi de ikke ville ha den som hadde tatt opsjon på plassen, sant? Og det var egentlig da, og jeg var jo litt eldre enn disse unge for å kunne tenkte at ok, det kan ikke være sånn at for det en slutt og så står det en, sant? Det må være noe konkurranse her. Og så viste det seg jo da ærlig talt at det var noen som hadde snakket sammen, altså noen andre som mente at de skulle satse på ungt talent i stedet for liksom å honorere langtids lokalpolitisk erfaring og da ble jeg litt sånn, for jeg hadde jo ikke planlagt dette, jeg hadde jo egentlig tenkt at dette var mer en sånn runde i en demonstrasjonsfase av en nominasjonsprosess, og så plutselig fikk jeg beskjed om at flertallet av lokalforeningene hadde foreslått meg på denne tredjeplassen, så da var en sikker plass, og da måtte jeg liksom si, ok, nå må du tenke at livet ditt blir litt annerledes enn dette, så det kanskje den største, og så kan du si at bevisst, nei, det var jo da åpenbart drevet av en sånn liten emosjonell bit, men jeg angrer jo ikke på at jeg lot meg drive med av det, og så har vel jeg alltid sagt at du skal ikke planlegge, jeg har jo gitt noen 60-årsintervjuer i forrige uke da, og jeg vet at det er veldig mange som sier du skal alltid planlegge karrieren din og sånn, og da tenker jeg du kan i hvert fall ikke gjøre det som politiker, for da har du hodet på feil sted, du må ha hodet der du er, og så må du gjøre jobben godt, og så vil det gi deg muligheter, og det er mitt viktigste råd til alle mennesker, at liksom, i stedet for å planlegge om hvor du skal være fremover, så planlegg for å gjøre den jobben du gjør, for det er da folk ser deg, det er da du får muligheter, og etter det, så har jeg opplevd å få muligheter, sant? Altså, det er alltid noen nedturer og noen oppturer i politikken, du fikk ikke den komiteen, satt i finanskomiteen, måtte gå over og bli fraksjonsleder i kommunalkomiteen, det var jeg ikke så veldig fornøyd med akkurat når jeg gjør det, men det gjorde jo at jeg ble kommunalminister, og sannsynligvis viktig for at jeg ble statsminister en gang. Så du kan ikke bare liksom si at du har lyst bare å jobbe med disse nerdete skattetingene og alt det andre, men faktisk vi ut horisonten. Hva var den tøffeste muligheten du hoppet på, hvor du kjente at dette var kanskje nesten litt mye, og hvordan klarte du det? Ja, da må jeg tilbake i 1990, fordi at da var jeg gravid med mitt første barn i 7. måned, og så ble jeg invitert opp til konsernet jeg jobbet i Elkem. Jeg var økonomidirektør i Elkem, og så ble jeg bedt om å komme opp til konsernsjefen for å ta en kopp kaffe. Og det var jo litt skummelt i en alder av 32 år da, og så spør vedkommende om jeg da kunne tenke meg å bli personaldirektør i Elkem og gå inn i konsernledelsen, og det, for han ville forretningsorientere HR-funksjonen den gangen, det var jo foruttenkt. Men da måtte jeg jo si at vel, det var jo overraskende, men jeg hadde jo da en leveranse som jeg skulle levere på, og det var jo denne babyen. Så jeg sa at jeg får komme tilbake til det når barnet er født. Så da den gang stod det jo avisa da, at jeg og mannen min hadde fått en gutt. Og da kom det gule roser på Aker sykehus, og på kortet så stod det «Tar du jobben?» og 3 måneder etterpå så var jeg da personaldirektør i Elkem, og så på mange måter liksom hvor jeg gikk liksom fra økonomiområdet som med bakgrunn i min utdannelse prøvde nye muligheter, og som også la grunnlaget for nye muligheter etter det. Synes du det var skummelt å si nei, eller liksom at jeg må vente og se? Var ikke det en sjanse å ta? Jo, men jeg følte liksom det at jeg hadde ikke oversikten. Jeg visste ikke hvordan det var første barnet, du er jo litt usikker i den situasjonen, så jeg tok ikke sjansen på det, men han ventet. Spennende. Kjerstin, hva har vært den tøffeste, og hvordan håndterte du det? Jeg var veldig heldig da jeg begynte i DNB og kom inn i et område som var i veldig vekst og utvikling, og derfor så fikk jeg løpende, jeg tror jeg telte at jeg hadde 11 forskjellige jobber eller ansvarsområder på de 13 årene jeg var i den storkundeavdelingen jeg jobbet, og det er veldig givende når du hele tiden får lov til å bryne deg på nye oppgaver. Så det er klart, da var det jo stegvis nye utfordringer, men hvis jeg skal
tenker på det største steget for min del, hvor jeg kanskje kjente mest på det i magen, så det nærmere i tid, og faktisk litt lignende Hilde, for det var også en invitasjon til en kopp kaffe opp til konsernsjefen, og jeg satt jo langt unna organisatorisk, og hadde en liten avdeling på 18 stykker den gangen. Og turte jo for Guds skyld ikke si til konsernsjefen, jeg pleide jo ikke å snakke med han, at jeg faktisk satt hos frisøren og stripet håret da han sendte melding og lurte om jeg kunne komme opp. Men da jobbet han med endringer i konsernledelsen, og spør om jeg kan tenke meg å ta ansvaret for et helt annet område enn det jeg jobbet i den gangen, og et område som ikke eksisterte, men som skulle fisjoneres ut av dette var det regionale næringslivet i Norge da. Jeg kjente ingen av de som jobbet der, jeg visste ikke hva de holdt på med, og dette var en organisasjon med 800 mennesker, altså det vil si drive ledelse på et helt annet nivå. Det skjønte jeg jo i etterkant, det skjønte jeg faktisk ikke da. Og jeg husker at jeg satt litt sånn på nåler, for jeg tenkte at han må jo ha skikkelig dårlig tid, så jeg må ikke bruke for mye av tiden hans. Så reiste jeg meg opp og sa, nå har jeg fått litt å tenke på, og da sa han, du har 2 dager. Og jeg kunne selvfølgelig ikke snakke med noen, for dette var jo konfidensielt. Og da gikk jeg hjem og spurte mannen min, han alltid super supportive, så vi har liksom tatt felles beslutninger hele veien. Han sa, har du lyst, så gjør du det, har du ikke, så gjør du det ikke. Så tenkte jeg, men har jeg lyst? Hvordan skal jeg ta denne beslutningen? Altså, hva krever det? Så fant jeg ut at jeg har ikke forutsetningene faktisk for å sette opp denne listen for å vurdere om dette er noe jeg kan eller ikke. Så jeg snudde problemstillingen på hodet, så sa jeg, men hvorfor skal jeg ikke gjøre det? Og der sto det bare én ting på den lista, som jeg nevnte kort i stad, der sto det frykten for å feile. Og da blir jeg ordentlig sånn ibanna på at det skal ikke stoppe meg fra å si ja til en mulighet. Så da ble det enkelt å svare ja. Men det var et utrolig tøft løft, som jeg gikk på med giv og lyst, men hvor jeg liksom nok fikk kjenne på at jeg ordentlig utfordret grensene mine og lærte mye om meg selv da, gjennom det første året, halvannet i den jobben. Sist, men absolutt ikke minst, råd til både kvinner og menn, fordi de rådene gjelder jo alle. Hvis dere skal avslutte episoden med den viktigste lærdommen dere sitter igjen med for å klare å bli den dere har vært i dag. Hva har dere å si til de som hører på? Jeg tenker egentlig det jeg sa i sted, nemlig at du må gjøre jobben godt der du er. Altså du også si ja til sjanser. Sant? Altså, men denne voldsomme tanken om sånn voldsom planlegging, den tror ikke jeg på. Jeg tror du mister fokus fra å gjøre jobben der du er. Og så tenker jeg at og så tenker jeg at det er en viktig ting som jenter kanskje i enda større grad bør ta til det. Hvis du virkelig ikke trives i den jobben du er i, så gjør noe annet. For det tror jeg det er en del som blir gående litt av frykt for at de ikke får en annen jobb, men da gjelder det, og om det er å ta noe annen utdanning, gjøre noe annet, det går an å gjøre skift i livet sitt. For jeg ser en del som jeg treffer som mistrives i det, og som ikke tør ta spranget til noe annet. Og det er grunnlag ofte for at du slutter for tidlig i arbeidslivet, brenner ut, den typen ting, så gjør det. Men jeg er egentlig tilhenger av hardt arbeid og gjøre jobben godt til da. Det tror jeg ofte er oppskriften på det meste. Nei, det er akkurat samme jeg ville sagt, og som også er reflektert i min egen karriere. Gjøre en god jobb der du er, si ja til nye muligheter, det angrer du sjelden på. Du bredder din bakgrunn, du har mye større muligheter i stedet for å sitte fast i en funksjon. Kanskje være litt ekstra nysgjerrig på ting når du er ute og snakker med folk. Du snakket om å connecte med folk i sted. Hvorfor er det viktig? Jo, for er du nysgjerrig, så er du også interessert i nye områder. Du ser nye spennende muligheter. Du ser at men her kunne det være spennende å jobbe. Men det er gjør en god jobb, da bør man bli synlig og ta mulighetene. Det er jo veldig lett å si seg enig. Hvis jeg skal legge til noe annet, så kan det kanskje bygge på dette med nysgjerrighet, fordi det å si ja er viktig, men så er det også sånn for mange at de mulighetene kanskje ikke kommer, så jeg er ikke noe tilhenger av å planlegge. Jeg hadde
aldri i mitt liv tenkt at jeg skulle bli konsernsjef, men har lært at vi mennesker evner å utvikle oss mye mer enn det vi, og lære oss ting vi ikke tror før vi erfarer det. Så jeg håper det kan være en inspirasjon, men denne nysgjerrigheten da, det å gå etter ting du er opptatt av. Jeg snakket med noen graduates hos oss i uken før forrige uke, og de var så opptatt av at vi skulle legge til rette for at de skulle bygge riktig kompetanse fremover. Så sa jeg, men senk skuldrene, gå etter det dere gjør, jobben hvis de ikke trives der dere er, gå etter, vær nysgjerrige. Det er så mange i dette konsernet som har lyst til å lære dere om andre ting, og vær utforskende, og gjennom det så blir man synlig. Og det er klart vi som er ledere i næringslivet, vi jakter jo på folk som har lyst til å bidra og har virkedrang og ønsker å legge til rette for det når vi ser at evnen er der, og alle har noe unikt de kan bidra med. Hvis jeg får lov å legge til et råd som i hvert fall selvfølgelig er litt obvious når du er politiker, men jeg tror det gjelder litt andre steder at jenter må innstille seg på at alle ikke kommer til å like det. Altså det er litt sånn, for jeg tror vi er litt sånn, blir mer opptatt av de som sier noe negativt, eller de som på en måte ikke synes at det, sant, og det er litt, det tror jeg er et sånn sosialt mønster vi har med oss fra vi vokser opp, og jeg tror du må liksom innstille deg på at noen ikke kommer til å like deg, at noen kommer til å mene at du har fått muligheter som du ikke fortjente, eller blir litt misunnelig og sånt, og det må man tåle i livet. Det jeg tror det er mange som stresser med at de hører mer på de som har negative synspunkter enn de som har positiv tilbakemelding. Og kanskje et annet råd også, ikke gå rundt og ha dårlig samvittighet for at, at alt skal være så perfekt i forhold til hjemme og jobb for den dårlige samvittigheten, den trekker så mye energi. Og finn din vei på hva du kan bidra med, om det er i barnehaven eller på skolen, men du må ikke gjøre alt. Må ikke gjøre alt, og ta mulighetene, og jobbe hardt, og være nysgjerrig, og tørre å være litt menneske opp i det hele også, og lære av feilene sine, rett og slett. Tusen hjertelig takk for at alle dere stilte opp her. Det var jo et mirakel i seg selv, som vi sa, at vi klarte å få alle dere tre til å være på samme sted til samme tid, og dele denne tiden med oss. Setter vi enormt pris på. Tusen hjertelig takk til alle dere som hører på. Ta nå dette til dere, og ta med dere det dere ønsker, og prøv da å faktisk skape det livet dere vil ha der ute, uansett om du er kvinne eller mann, rett og slett. Tusen hjertelig takk igjen, og ønsker alle sammen en fantastisk kvinnedag og kvinneuke, og generelt en god dag uansett. Tusen takk for oss.